Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi jobbe med historiske perioder, og det er kompetansemålet reflektere over hvorfor historikere deler inn fortiden i perioder og vurdere hvordan vi kan periodisere fortiden på grunn av ulike kriterier. Når vi ser på arkeologiske perioder, så snakker vi da om perioder som er basert på materielle funn og kilder. Og arkeologi handler for så vidt om vitenskapen om forhistorisk tid, altså før vi hadde skriftlige kilder. Forhistorisk tid handler om de periodene av historien som ikke bare ligger før skriftlige nedtegnelser, men også før vi kunne sette hendelser i en kronologisk rekkefølge, siden det ikke fantes en nøyaktig tidsalder. En måte å vise til, kan si, arkeologiske perioder er å ta utgangspunkt i eksempelvis steinalder, hvor det er stein som er på en måte den dominerende teknologien. Eller når vi går inn i altså metallurgi, altså når folk begynner å kunne utvinne bronse. Til jernalderen, som er da perioden som på en måte går inn i antikken og i våre områder ved inngangen til vikingtiden. Nå skal vi se en film som tar for seg da arkeologiske perioder. Steinalderen begynner rett etter siste istid for 12 000 år siden, da de første menneskene kom til Norge. I tusenvis av år levde de av jakt og fangst i små omvandrende familiegrupper. Mot slutten av steinalderen, for 6000 år siden, begynte man med husdyrhold og enkelt jordbruk og ble bofaste. Kunnskapen om bronsefremstilling kom sørfra, og i likhet med flinten i steinalderen må også alt råmaterialet til metallproduksjonen ha blitt importert via handel og kontakter lenger sør. Levemåten var husdyrhold og enkelt jordbruk, og de begynte å danne landsbyer. Man begynte også å gravlegge sine døde i røyser og hauger. Bronsealderen var en forholdsvis rolig periode, bestående av små og store høvdingdømmer, og med forholdsvis store sosiale forskjeller. Ikke så lenge etter at Romerriket oppsto sør i Europa, forsvant bronsealderens kultur i Norden. Cirka 500 år før vår tidsregning nådde kunnskapen om jernfremstilling og smedkunst våre trakter. Jernet var langt lettere tilgjengelig enn bronse, og var langt mer egnet til redskaper og våpen, og fikk svært stor betydning for jakt og fiske, jordbruk og krigføring. Vikingtiden og jernalderen tok slutt da Harald Hardråde ble drept ved slaget ved Stamford Bridge. Norge ble da del av den europeiske kristne enhetskultur, med kirken og enekongedømme etter europeisk modell. Kirken og kongemakten innførte blant annet nå steinbyggerskikken i Norge og ny strafferett, og de første ordentlige byene ble etablert. Når vi skal se på det vi kaller historiske perioder, da har vi skriftlige kilder, og det er da, kan si, vitenskapen om historisk tid. Så liksom det er når vi får skriftlige kilder at vi gjerne da kan si noe om den historiske perioden. I Norge og Norden setter vi gjerne historisk tid til innføring av kristendommen, men for så vidt også noen vil kanskje si at det gjelder også vikingtiden. Mens i andre deler av verden, som eksempelvis Egypt og Midtøsten, så starter denne perioden lenge, lenge før. Periodisering.
Periodisering å dele fortiden inn i definerte blokker av tid, som for eksempel årtusen, århundrer eller ulike historiske perioder. En historisk periode har egne kjennetegn som skiller den fra periodene før og etter. Å dele opp historien i ulike perioder med egne navn gjør det mulig å studere og analysere utvikling og årsaksforhold over tid. De fleste fagområder deler sin historie inn i ulike perioder med egennavn, for eksempel innen geologi og paleontologi, og med stilhistorie innen billedkunst og arkitekturhistorien. Vi deler gjerne historien inn i to hovedperioder i Norge, tiden før og etter skriftlige historiske kilder, forhistorisk og historisk tid, eller arkeologisk og historisk tid. I Norge regnes som regel dette skillet når middelalderen begynner. Forhistorisk tid deles inn i perioder basert på hvilke råstoffer som dominerte i periodene. Steinalder, når våpen og redskaper ble laget av flint og andre steinsorter. Steinalderen varte fra de første menneskene kom hit, for ca. 10 000 år siden, frem til man fikk kunnskap om bronse, ca. 3800 før vår tidsregning. Bronsealderen varte i 1300 år, frem til man lærte å fremstille jern for ca. 2500 år siden. Jernalderen varte i 1500 år, og deles inn i flere ulike perioder basert på politiske og historiske hendelser lenger sør i Europa. Siste del av jernalderen, vikingtiden, regnes fra angrepet på Lindisfarne kloster i år 793, og frem til slaget på Stiklestad i 1030. Fra middelalderen av deles historien opp i ulike politiske perioder og ut ifra større samfunnsomveltninger. Perioder kan være inndelt etter viktige historiske hendelser, slik som for eksempel mellomkrigstiden eller opplysningstiden, eller de kan bli definert av årstall, slik som 1700-tallet eller 60-tallet. Perioder kan også være oppkalt etter prominente personer, som Victoria-tiden og Napoleonstiden. Skillet mellom perioder kan være definert av store politiske endringer, som krig og maktovertagelse, eller andre markante endringer med stor innflytelse på samfunnet, som svartedauden og reformasjonen. Middelalderen har ulik inndeling i Norge og i Europa ellers. I Europa starter middelalderen ved Romerrikets fall på 400-tallet, mens i Norge starter ikke middelalderen før Norge blir en del av det kristne Europa, med kongemakt og kristendom på midten av 1000-tallet. Overgangen mellom jernalderen og middelalderen i Norge settes gjerne til årstallet 1030 og slaget ved Stiklestad. Overgangen skjedde ikke plutselig, men endringene skjedde gradvis gjennom hele den 200 år lange vikingtiden. Landet gikk fra å være et høvdingsamfunn til å bli samlet kongedømme etter europeisk modell, fikk en helt ny religion, og de første byene ble grunnlagt, samt at vi fikk nå skriftlige kilder. Middelalderen deles inn i tre epoker: tidlig middelalder, høymiddelalder og senmiddelalder. Tidlig middelalder er tiden fra Romerrikets fall og frem til ca. 1050, når invasjonene fra de germanske stammene avtok og Vest-Europa ble politisk mer organisert og stabilt. Nå starter den såkalte høymiddelalderen, hvor en eksplosiv befolkningsvekst førte til en voldsom økonomisk vekst i perioden. Økonomisk vekst og styrking av stat og kongemakt la også grunnlag for de senere store nasjonalstatene. Med stor befolkning og år med kaldere klima, feilslåtte avlinger og hungersnød, går vi inn i senmiddelalderen omkring 1300, da også svartedauden reduserte befolkningen i Europa til det halve på kort tid. Det ble nedgangstid med økt sosial uro og ufred, men perioden ga også en ny gryende interesse for naturen og for antikkens vitenskap og filosofi. Senmiddelalderen ga dermed også stor fremgang innenfor blant annet kunst og vitenskap, som igjen la grunnlaget for opplysningstiden. Mot slutten av 1400-tallet fikk man oppdagelsen av Amerika og nye handelsruter til Østen, og middelalderen tok slutt,
og Europa gikk inn i renessansen. De hendelser og prosesser som medførte store nok endringer i samfunnet til at det gir mening å definere ulike tidsperioder, ofte lettere å se i ettertiden. For samtidens mennesker har nok mange av disse endringene fremstått som gradvise og nokså umerkelige. Dette et eksempel på å vise hvordan da, kan si, arkeologiske perioder, som steinalder, bronsealder og jernalder, og for så vidt til historisk tid, hvordan man kan sette dette sammen med, kan si, mer sånn historisk forankret. Vi vet at i steinalderen så var det da jeger- og samlersamfunn. Så kommer jordbruksrevolusjonen noe senere i Norden. Da får vi de første sivilisasjonene og disse elvekulturene, som Egypt og Mesopotamia. Så ser vi at det en type bronsealderkultur på Kreta mellom 2000 og 1000 før Kristus. Så kommer da et folkeslag som utvikler da, altså teknologien da, for å utvinne jernmalm fra naturen. Og det fører til, altså de teknologiske forbedringene fører til da at vi får bedre våpen og bedre redskaper. Når vi går inn i antikken, så har vi skrevne kilder, vi har det for så vidt før og da, men i et omfang. Mens først i jernalderen og for så vidt inn i vikingtida, så får vi da skrevne kilder i Norden. Nå skal dere jobbe litt med noen problemstillinger. Den første altså, hva ble forandret ved jordbruksrevolusjonen og den industrielle revolusjonen som tilsier at dette to viktige skiller i historien? Forsøk på en måte nå å vise da til disse to revolusjonene. Er det da mulig å peke på noen lange linjer, altså bygger det ene på det andre, og se da isolert på en periode, og se hva likheten innenfor en periode, og hva som skaper en overgang til en ny periode.